Altså natur for meg det å komme I kontakt med min egen natur. Men så handler det også om krefter som man ser hvordan ting har blitt til gjennom vær og vind, historie av bevegelser som har presset og skapt og formet. Og det jo også noe vi prøver å få til gjennom å vise hvordan arkitekturen blir til. Jeg blir lykkelig når jeg går I naturen og blir utrolig inspirert. Naturen den største inspirasjonen for arkitektur. Det som fantastisk å komme I naturen å alltid oppleve den enorme rikdommen og den holde de formene og mønstrene. Man fornemmer liksom et eller annet underliggende regler eller krefter. Og det som veldig inspirerende og har vært viktig for oss å studere tradisjonell arkitektur og hvordan den har tilpasset seg naturen. Hvordan den har klart å på en måte, ta hensyn til det utrolig harde vær, klima og til landskapet, til de materialene som tilgjengelige. Og dette et eller annet som et grunnprinsipp av bærekraftig arkitektur som har vært viktig for oss å finne ut hvordan man kan bringe det tilbake til arkitekturen. Jeg ble arkitekt fordi det var veldig naturlig for meg. Jeg har alltid lekt og lagt små hytter og reder rundt meg selv I naturen, bygget med det jeg kunne finne rundt meg. Så det var på en måte en veldig sånn naturlighet I å tenke I den retningen. Men jeg var også veldig opptatt av kunst. Jeg har tegnet og malt mye. Så jeg søkte faktisk på kunstakademiet samtidig som jeg søkte på arkitektur og kom inn på arkitektur. Det har jeg jo ikke angret på. Men jeg hadde også et opphold I studieperioden hvor jeg dro til Barcelona og gikk på en kunstskole for å sjekke ut om det var et riktig valg. Og da ble det veldig tydelig for meg at jeg likte å ha konkrete, meningsfulle oppgaver. I motsetning til å på en måte helt selv skulle formulere meningen med å lage noe. Jeg likte alltid å tegne mye, bygge hytter I naturen og var veldig sånn teknisk interessert, bygde med matatorer, som en slags form av Lego, en treleketøy. Og så på en måte kombinere det å tegne og med tekniske, da var arkitektur helt perfekt for meg. Så hadde jeg en reise til Sahara når jeg var 16 år gammel, hvor jeg tegnte mye og studerte den arkitekturen, den fantastiske arkitekturen der, og ble virkelig fascinert. Hvordan den arkitekturen kunne oppstå I den kulturen, og hvordan det hang sammen med landskapet, med de materialene rundt, og hvordan mennesker skapte og brukte arkitekturen. Så da bestemte jeg meg å bli arkitektur på den reisen. Det var et viktig moment da. Stavanger og Vestkysten har helt bestemt tatt en innflytelse. Det å arbeide og bo her har formet måten vi arkitekter på. Men det kanskje helt
nå senere at jeg har forstått hvordan landskap og natur faktisk en sånn kilde som jeg har I meg til å finne form og formgi. Men bare det at vi startet vårt kontor her og fikk våre første oppdrag I trehusbyen, altså I den historiske byen I Stavanger, har jo preget mye av det vi har gjort siden. Vi begynte å jobbe med transformasjon av laftehus, så på en måte møte med trekonstruksjonen som det mest bestandige og vesentlige av et bygg, det fikk vi veldig sånn tidlig kontakt med, og hva den kan, og fascinasjonen for treverket, sine mange muligheter, men også sin overlevelse gjennom et par hundre år som de husene Og så vil jeg også si at selve den entreprenørkultur som finnes I Stavanger på grunn av oljeindustrien har hatt en innflytelse. Det er en veldig fokus på å omsette og lage ting og få gjort på en måte forsøk. Og man veldig innstilt her på å utforske nye ideer. Så vi ble også veldig tidlig engasjert egentlig til å ta ganske store oppdrag, selv om vi ikke hadde mye erfaring. Og jeg tror det har med litt kulturen her å gjøre. Det som spesielt med Stavanger at det har en veldig stor sammenheng med trehusby. Og den byen bygd av lafte. Det meste bygget lafte bygg. Og det egentlig enkle trestokker som satt sammen. Så disse bygg kan settes fra hverandre og bygges opp igjen. Og det heltre, det lokaltre. Det lett å bygge med. Det et fantastisk eksempel for bærekraftig arkitektur. Og å bygge på materialets premisser, bygge med materialet liksom arkitektur. Og det har fascinert oss helt fra starten av, ved å liksom jobbe med disse husene og bygge de om, og studere hvordan den tradisjonelle trearkitekturen lagt. Og det har vært en stor innflytelse for oss. Og det en fantastisk trehistorie på Vestkysten og I Stavanger, som vi har prøvd å tolke på nytt og gjøre til vårt og bli inspirert av og føre videre den kulturen da, I våre prosjekter. Ja, vi så fascinert av tre fordi det et så sanselig materiale. Når vi her på sagbruket så får man en sånn kroppslig fornemmelse og kontakt med disse store stokkene og at de har vokst I skogen på forskjellige steder. Du kan se vekstmønstret, du kan se hvordan kreftene har vært med å forme dem. Så de har på en måte et eget liv og man får også utrolig respekt for den tiden det har faktisk tatt. Å bli et så stort tre. Så jeg tror det noe med at vi jobber med noe som har et liv. Det et organisk material. Vi kan ikke gjøre hva som helst med det. Det noe vi gjør I dialog med og I en interaksjon med materialet selv. Så det ligger I hvert fall I bånd av fascinasjonen. Og så ligger der en masse annet I tillegg som vi nå vet, for eksempel, at det har effekt på hvordan man rett og slett eller føler seg eller opplever rom. At man blir roligere. Det stressdempende, faktisk. Og man vet at ulike tresorter har også ulik virkning, så det har jo en sånn helt direkte effekt på hvordan vi har det.
For oss en trekonstruktion utgangspunkt ofte for arkitekturen, og det mye mer enn bare en konstruktion. Det egentlig et underliggende prinsipp for et bygg. Hvordan, det nesten som en DNA av et bygg. Hvordan det organisert, hvordan, hvordan krefteforløpet hvordan flyten i bygget hvordan bygget romlig organisert, hvordan atmosfære i bygget hva du egentlig opplever. Så en trekonstruktion har en fantastisk estetisk opplevelsesverdi. Og så det en fantastisk material å bygge med. Du kan bygge det meste med tre. Og det lett å bearbeide, det resirkulerbart, det kan oppsikles, det kan gå inn i en organisk syklus igjen, det vokser, og selvfølgelig det ekstremt miljøvennlig fordi det binder et CO2 som alle vet. Så det på en måte i Skandinavia det mest relevante bærekraftige byggematerial du kan ha. Det en veldig interessant tid nå, fordi plutselig gjennom digital teknologi og gjennom ny kunnskap om tre, så oppstår det nye muligheter for trearkitektur. Og det ser vi også nå, at det som var ofte det linjære treet, som rette linjer, rette vinkler, blir utfordret rundt og blir mer organisk, blir mer frie former. Og det synes jeg vi veldig spennende, og det ønsker vi å utforske i våre prosjekter også. Ja, håndverk og digitalisering har en enorm fremtidig mulighet, fordi vi kommer jo ikke utenom å kunne noe om selve materialet. Altså, når vi går omkring her og hører på eieren og sagbruket snakke om forskjellen bare i hvordan et treslag tørker fortere enn et annet, og det må man ta med seg. Det ene vil sprekke hvis det ikke får ligge i 3 år, det andre vil kanskje klare å tørke på 1 år. Altså, man må liksom inn der for å vite, for å ta valg, riktige valg, og samtidig så kan man gjøre utrolige bygg, altså i størrelse og i kompleksitet og i form, fordi man har nye produksjonsmåter. Så er vi opptatt av at tre i seg selv har liksom vokst på måter som gir for eksempel krumme former, og at man kan kanskje direkte mer bruke det enn å først kappe det opp og lime det og presse det og varme det for å få den formen som man skal. Så vi jo utrolig opptatt av hva kan det naturlige tre før man begynner å bearbeide noe, og har lagt flere prosjekter hvor vi utforsker den muligheten. Her ser du utsikten, ikke sånn ut mot sjøen. Ja. Og det disse søylene her, som det vi ønsker å oppnå er å ha stam-rot-forbindelse. Som at du har den stammen, og så har du roten her, ja. Og så bjelker som, og de bjelkene de krager ut da. Så det ingen søyle foran her, liksom. Ja. Ja. De krager ut, liksom. Som, de har jo ligget her borte. Har du det? Har du det? Ja. Da kan vi se på de etterpå. Ja. Har du mange her i gang? Ja. Hvor mange er det? 20. Nei, vi trenger 18. Såpass. Ja. Ja. Men har du stammen også? Ja. Har du det? Ja. Er det sant? Er det tørket også? Ja, jeg har laget i 2 år. Å, herlig. Det er fantastisk. Ja, men det er ikke ferdig sak. De ligger som en stamme med greiner. Men det er perfekt. Det er helt utrolig. Ja. Så det er en stamme med røttene? Ja. Det er helt perfekt. Det må vi se på. Ja. Men den haugen har laget det lenge. Nei. Hvordan forbinder man tre? Altså, knuten er veldig viktig i trebyggeri. Og da kan man komme tilbake til håndverksmetoder gjennom digital teknologi. At man kan frese knuter. Man kan bruke dubler og forbinde trematerialene til et dragverk. Og det er plutselig mulig gjennom teknologi at man kommer tilbake til mer tradisjonelle byggemåter og oppfinner de på nytt. Ja. Oh. Fantastisk. Wow. Se på de. Så jævla kul. Fantastisk. Ja, det helt utrolig. Her har du den forbindelsen. Ja. Den er ganske sterk. Ja. Ja. Ja, det er rot. Det er det sterkeste du får i et Ja, du ser faktisk, du ser hvordan fiberne går rundt, ikke sant? Ja.
ser det jo veldig godt når, når barkene er vekke. Ja. Mm. Du ser at det her, man fyller en, en sprekk der. Mm. Så du fyller den, så går den inn i, inn i, inn, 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 inn i stammen. Jeg tror at tre kan forbinde det simple med det sublime gjennom at det et material som, som natur, eller kommer fra naturen og som bringer oss nærmere til naturen og samtidig kan se man hvordan et trebygg er sett sammen, man ser hvordan det er bygd opp og det gir den følelsen av naturen som uendelig og stort, og samtidig det enkelt på den måten at man ser hvordan bygget fungerer og satt sammen. Det å berike et miljø og bare mulig med en helhetlig og systemisk tilnærming. Det vil si at du inkluderer de mulighetene, de ressursene, de menneskene, de materialene og de kvalitetene. Du inkluderer det inn i prosessen og du samskaper med disse mulighetene. Og det tror vi veldig, en som overordnet verdi vi har i vår arkitektur. Det kaller vi relasjonell arkitektur. At arkitektur er ikke et eller annet som oppstår i vårt hode og settes ut i verden, men det er et eller annet som oppstår i, den kontinuerlige, i det kontinuerlige samspillet og i den dialogen. Jeg tror det er en, det er en erfaring med å, som kommer ut fra en mangel i det å bygge mange boligprosjekter, kommersielle boligprosjekter for kommersielle utbyggere. Hvor på en måte fellesskapet ikke eksisterer som en verdi. Altså boligbyggeri i den kommersielle industrien er rettet mot den individuelle leiligheten, og alt som ligger utenfor der skal egentlig bli så lite som mulig, fordi det er bare en kostnad. Så vi har egentlig et boligbyggeri som neglisjerer fullstendig fellesskapet. Så jeg tror det egentlig er derfor at det ble viktig for oss å stille oss spørsmålet, hvordan kan vi skape boliger hvor fellesskapet og blir en kvalitet og et fokus? Vi tror at det er utrolig viktig å bygge opp et fellesskap, og det betyr ikke at det er konfliktfri og at det er enkelt, men at det blir en del av prosjektet, og det å skape en kultur og lære å høre på hverandre og ta hensyn til hverandre og er en del av en kultur som er viktig i en designprosess og er viktig i en skapelsesprosess. Og det, hvis den kulturen etableres og blir et eller annet som en del av prosjektet, så gir det ekstremt store muligheter, kvaliteter og livskvaliteter, men også en bedre arkitektur. Det å skape en fellesskap er også en designprosess, altså akkurat som å skape et arkitektur er en designprosess, følger en designprosess. Og det oppstår ikke, det er ikke et eller annet som oppstår av seg selv. Og det har vært en veldig viktig reise for oss å lære hvordan kan vi bygge opp et fellesskap i forbindelse med et boligprosjekt. Hvordan kan vi parallell bygge opp et fellesskap og arkitekturen, og hvordan det henger sammen. Nå er vi i Vindmøllebakken bofellesskap, som ligger i Stavanger Øst. Og det består av 40 boliger som deler 500 kvadratmeter med felles areal som man bruker på forskjellige måter.
Vi er her fordi faktisk dette prosjektet er ganske så unikt. Det finnes få nye, moderne bofellesskap. Det er jo en form som man prøvde ut litt på 70-tallet, og man har prøvd ut før også på 40-tallet med forskjellige konsepter. Men vi har prøvd å lage et moderne bofellesskap, hvor vi særlig ivaretar dette at alle har sin egen privat boenhet, og man har på en måte en frihet i forhold til å delta i fellesskapet. Men det er også en veldig viktig del av hele konseptet, at det er et fellesskap. Ja, altså vi i Helen Hard, vi har tegnet boligprosjektet i 20 år. Og det vi fant ut at det er egentlig ganske vanskelig å tegne bærekraftige, miljøvennlige boligprosjekter som også har med seg det sosiale og fellesskapet i vanlige kommersielle boligprosjekter. Det prosjektet begynte egentlig med et savn, at det er et eller annet som vi må kanskje forandre grunnleggende for å kunne tilrettelegge for miljøvennlige boligprosjekt i tre og bygge opp samtidig et bofellesskap. Så da begynte hele dette prosjekt, Vindmøllebakken bofellesskap, som er en pilot for et større konsept som heter Gaining by Sharing. Ja, og vi begynte jo faktisk med å studere andre bofellesskap. Så modellen ble på en måte først formulert utifra en slags intervjuet folk som bodde i bofellesskap i Norge, og i Danmark var vi på besøk, i Østerrike besøkte vi noen bofellesskap og snakket med folk, så det var også en slags sondering av hva finnes og hva fungerer, og hvorfor synes folk det er viktig, og hva synes de er viktig med å bo i bofellesskap. Så vi gjorde jo en studie, blant annet fant vi ut dette med hvor viktig det er å ha en frihet i det å kunne velge bofellesskapet, at den private enheten må på en måte fungere som en komplett bolig, som man ikke er avhengig av å bruke fellesarealene. Vi fant også ut dette med mangfold, altså at de bofellesskaper som har et vidt spekter av alder og livsbakgrunn og profesjoner, at de er mer faktisk, altså de holder bedre over tid, og folk forteller også at det er mye bedre synergi og samhold enn de som bare er for eldre, eller bare er for barnefamilier. Og så fant vi også ut at dette med brukerprosessen i forkant er utrolig viktig for at alle skal få et eierskap til konseptet, og forstå hva de begir seg inn i, og også kunne påvirke hva som skal være, og verdigrunnlaget. Altså hvorfor velger man dette? Er det bærekraften? Er det det sosiale? Hva er det man liksom samles om når man flytter inn et sånt sted? Altså, det er slik at alle har en privat enhet som er ca. 10 kvadratmeter mindre enn det en vanlig toroms, for eksempel. Og det har vi klart å gjøre gjennom å minimere gangareal, bodareal som man har på fellesen. Så den er på en måte blitt intelligent innredet, og sånn har man spart disse 10 kvadratmeter som man legger inn i fellesarealene. Sånn sett så betaler man ikke mer enn en vanlig bolig, men man får tilgang på 500 kvadratmeter. De 500 kvadratmeterne i Vindmøllebakken, de er fordelt på to gjestehybel du kan bukke. Det er et partyrom, som vi kaller det, i kjelleren, som man kan bukke og ha selskaper eller møter i. Bak oss er allrommet, hvor vi alle har plass til å møtes og spise. Det er et stort kjøkken. Vi sitter i et atrium med en mulighet for å ha amfi. Her ser vi på film. Det er revy som foregår en gang i året. Oppe på taket så er det en felles hagestue. Biblioteksrom som brukes til yoga, meditasjon. Og så er det en rekke felles terrasser og gårdsrom, altså utearealer også. I tillegg så har vi verksted, felles vaskerom, sykkelstall. Så det er det du har utenfor din private enhet, og som alle eier en lik andel av. Og
jeg tror at med å organisere boligene våre, for eksempel på en slik måte som dette, så avhjelper man en reduksjon av rett og slett konsum og CO2-avtrykket vårt totalt sett. Fordi vi bor på mindre, vi deler mer, og så har du hele dette gevinsten i å bli hjulpet til å ha bedre vaner, bli hjulpet til å kildesortere eller spise vegansk eller trene sammen eller og bare egentlig ha et godt liv som gjør at man er friskere helsemessig. Så det har jo gevinster på mange områder eller ja, områder av det vi kaller for bærekraft egentlig. Og spesielt det helseaspektet er veldig viktig da, at i Skandinavia er en av den største utfordringen, helseutfordringen, er ensomhet. Og det er en måte å virkelig ha et fellesskap og kjenne folk og kan liksom delta i et fellesskap akkurat som man ønsker. Pluss at segregering, at det er ulike kanskje miljøer i samfunnet som ikke blir så lett en del av samfunnet, men det er også ivaretatt på en helt annen måte et bofellesskap. Hvor alle kjenner hverandre, hvor man hjelper hverandre, hvor man har de gode synergiene, hvor man kan... Nå hørte jeg akkurat fra Kjersti, som har vært lærer, at hun hjelper Kåre som kommer fra New York og lærer seg norsk, for eksempel. Så det bare en liten eksempel. Men dette skjer hele veien. Og det er det som er kult, fordi det er selvorganisert. Det oppstår fordi vi ønsker det. Og det er en sånn overraskelse for meg selv, som har flyttet inn her, at hvor godt det fungerer egentlig. Fordi alle ønsker det. Alle ønsker å på en måte bringe seg inn og bidra. Det tror jeg er så interessant når man gjør ofte et lite bidrag, som tilsynelatende er lite, så kan det inspirere til andre eksempler og til, kan medføre at andre mennesker også blir inspirert og gjør arkitektur eller gjør handlinger annerledes. For eksempel når vi tegnet en bank i Stavanger, SR-bank i tre, som var på den tiden det største trebygg i Nord-Europa, så hadde det medført at flere oppdragsgiver og kunder ønsket seg også et større trebygg. Så det kan skape en inspirasjon og et forbilde. Og på den måten er arkitektur utrolig viktig, fordi det er så synlig og det er så direkte oppløftbar. Vi jobber jo også i prosjekter hvor vi legger premissene for flere byggerier, altså områdeplaner, hvor vi også kan påvirke bestemmelsene for hva som skal bygges senere. Så der er det jo en stor mulighet for å påvirke. Og så har vi også da prøvd å lage et slags modell som kan brukes igjen og igjen av et bofellesskap som i Vindmøllebakken fungerer så bra at vi virkelig tror at flere skal få muligheten til å kunne ta et valg hvis en ønsker å bo på den måten. Så det er også en måte hvor et prosjekt kan faktisk lede til en slags liten bevegelse med lignende prosjekter, fordi man blir inspirert av å se at det faktisk går an å bo på en annen måte. Et med den bærekraft, det var et veldig bra spørsmål. En annen måte å svare på det spørsmålet er at bærekraftig arkitektur er et land som gjør at du opplever arkitektur på en positiv måte. At det engasjerer, du føler deg vel, det er bra for din helse, det er liksom vakkert å se på. Så det er ikke bare et land som gir veldig mening i forhold til klimakrisen, men som er også et land som faktisk berike våre liv og gjør liksom oss skape et velve og skape liksom en høyere livskvalitet.
Jeg tror også det at vi har en klimakrise, men vi har en enormt spennende teknologisk utvikling. Og det gir enorme muligheter, men også utfordringer. Og det at vi blir kanskje mer globalt bevisst, at vi er mer fornettet. Vi har en helt annen mulighet til å kommunisere og spre informasjon og ha tilgang til informasjon. Samtidig blir det lokale også viktig, og fellesskapet. Det menneskelige og kroppslige og de ekte materialene. Så jeg tror at det maskiner kanskje ikke så lett kan gjøre, er det sosiale og det kreative som kommer til å seile opp som en utrolig viktig menneskelig kvalitet, og da er arkitektur en nøkkel for å kunne tilfredsstille det menneskelige behovet. Da. Så er det med astronautistammen, da må man liksom få til at alle disse ser ut. Ja, det er interessant. Som du forslår om. Ja, det er helt klart noen drømmer for fremtiden også. For eksempel så har vi stor tro på dette med at fellesskap blir en måte å løse en del av mange av problemene vi står i samfunnet. Altså klimakrise, de sosiale utfordringene, segregering og inkludering som vi står i byene. Så det å bygge og forstå at vi alltid vil være en del av fellesskaper, og vi er jo ikke adskilte som mennesker, vi blir til i møter med andre og i møter med omgivelsene, og vi sirkulerer hele veien i våre omgivelser, oftest litt ubevisst, men det at arkitektur kan faktisk legge til rette for å hjelpe oss til å organisere oss annerledes, og på måter hvor vi naturlig også leve mer bærekraftig, altså bli både hjulpet til det, men også inspirert til og ta inn over oss at vi er ikke adskilte, vi er sammenhengende med våre naboer, og vi er kollektivt også ibundet kultur og avhengigheter som når helt ut til planetens eller klodens omfang. Så, og den bevisstheten er jo nå i ferd med å bli mye mer gjengs. Vi er en annen bevissthetsrom, og det tror jeg også at arkitektur må i større grad gjenspeile. Ja, jeg tror at for å kunne gjøre bærekraftig arkitektur, så må man tenke mer helhetlig og systemisk. Fordi det sosiale og samfunnsmessige henger sammen med miljøaspektene. Og fordi det handler om en bevissthet, så hvis man lager et fellesskap, et naboskap, som bor på en spesiell måte, så skaper det også en bevissthet, og det forandrer en livsstil. Og hvis man da opplever et bofellesskap, altså et miljø i tre, og løsninger som er miljøvennlige, så inspirerer det til at man da også lever det selv. Så jeg tror det vi prøvde med dette prosjektet, og med våre fremtidige prosjekter, er hvordan vi kan påvirke den konteksten rundt arkitektur. Altså hvordan bygger vi, hvordan samarbeider vi, hvordan gjør vi avgjørelser, hva slags verdier ligger i grunn for et prosjekt egentlig. Hvordan blir et prosjekt finansiert, og hva er liksom målet med et prosjekt. Og omvendt kan jeg en arkitektur da også nettopp inspirere det omfeltet rundt seg. Så det går liksom begge veier. Og det tenker vi er en viktig oppgave for oss. For oss to og for arkitekter generelt. Og en utrolig spennende mulighet. Det er egentlig et utvidet aktivitetsfelt for arkitektur. Jeg tror vi står ved et stort skifte som handler om at vi blir nødt til å omgås ressursene våre på en helt annen måte. Og i forhold til arkitekturfaget så betyr jo det at måten vi bruker materialer på, og i forhold til å raffinere det estetisk, blir mer og mer viktig, fordi
Vi kan ikke kaste bort ting lenger, vi nødt til å bruke ting på ny. Det å lage noe som så vakkert og brukbart og anvendelig at man bare vil beholde det og ta godt vare på det, det jo vår oppgave. Så vi tror jo også dette med at håndverk kommer tilbake, altså det at man kan se hvordan ting har blitt til, fordi vi også kanskje i enda større grad har behov for å sanse med kropp og med hele oss, altså i motsetning til det digitale mediet som kun liksom tilfredsstiller en slags visuell, intellektuell del av oss, men det at arkitektur fremdeles gir oss mulighet til å interagere i rom med kroppen, kommer til å være en slags motvekt som helt sikkert blir viktigere og viktigere, og verdsatt i fremtiden.